der. Vel, jeg hører på dere, og i dag er dagen. Episode nummer 4 av Veien til seier. Og der er det jo egentlig greiene at jeg som en superdupre nuben jeg er i Fortnite, skal en gang forhåpentligvis klare å vinne en solomatch. Det er lenge siden vi har spilt en episode av Veien til seier nå, så det vil jo si angående store spørsmål her. Har Johan blitt bedre i Fortnite? Vel? Ja, jeg trykket pause her, og det er ene og alene, fordi om dere vil se mer Fortnite, så har dere en mulighet nå. Og det er å trykke opp tommel opp-knappen. Det betyr at jeg får en liten indikator på at det er noe dere vil se mer av, så ikke nøl med det, folkens. Trykk tommel opp, så vet jeg at Fortnite skal bli litt mer prioritert. Vel, tilbake til meg. Hurra! Problemstillingen var, har Johan blitt bedre i Fortnite? Vel, jeg har ikke spilt sånn kjempemye, for det har vært mest FIFA. Men jeg har spilt en del Fortnite med venner og squads og sånt, men det er noe helt annet. Nå er det solo. Nå er det kun meg mot rekla. Vi får se, vi får se. Vet du hva? Jeg har ikke noe mer å si enn at vi bare setter på første kampen. Ok, Battle Bassen, how you're flying? Ok, jeg tenker vi starter første matchen. Egentlig for øvrig oppvarmingsmatchen også. I Shifty Shaftesen. Jeg er litt glad i Shifty. Jeg må si at jeg er mitt favorittsted. Så vi fortsetter eventyr i Shifty Shafts. Og så gjelder det vel egentlig bare å hoppe eint, svein, drein, hops. Jeg skal ikke skryte meg at jeg ble flink på hopping og sånt, og time det, men det begynner å komme seg. Det gjør det. Se, er kista der? Se der, jeg tenker... Er det noen andre som kommer og loker her, jeg tror? Hvor var en stupær? Det er jeg. Vet du hva? Jeg tar den her raskt. Satser på noe grovt. Ikke noe grovt. Nei vel. Ok, kunne vært litt vassere loot. Hørte jeg noen der? Nei. Ok, vi gjør sånn, sånn, sånn. Tredje femte skjoldet, det er jo grovt. Ok, vet du hva? Vi tar bare det nå. Og så satser vi kan få noen minus etter hvert. Og så kan vi... Her, sikkert. Menen for meg, tror jeg. Her er det. How you doing? How you doing, mister? Ok, vi tar sånn, sånn. Stedet for den der dumme A-en, så tar vi den. Satser vi på at det er en... litt eskar. Inte feil. Ok, challengen. Dette er greit. Med minus. Ok, vet du hva? Jeg tar og gjør... Sånn, i stedet for. 4 minus er greit å ha på seg. Skal bare justere litt på koordineringen her. Sånn, sånn. Fløte, sånn. Greit, bra loot. En grei start for øvrig. Gjøtt svart og sånn, i stedet for. Hører jeg litt der kiste her. Inte feil. Vi har hatt litt mer materialer, men det bygger vi oss opp på. Ok, en blå AR. Det fader jeg meg ikke noen gang jeg må si ha det til det, men Skar er vass litt bedre. Så sånn. Nå kunne det vel vært litt greit med noe mer materialer. Men vi har ikke ferdig lutt av Shift & Shaft stand heller, så... Jeg tenker at vi har mye å gå på her. Men vi har en god start. Full shield, ett kill, bra loot. Inte feil, inte feil. Da har vi en kiste oppi der også, det er bra. Greit av materialer, kan være litt mer, tenker jeg. Men det er for øvrig greit. Så vil jeg egentlig gjerne ha en tack shotgun i stedet for en pump. Da er jeg fornøyd. En blå, nei, en epic tack shotgun nå, hadde vært veldig greit. Men jeg tar ikke nei til et minus. Det er greit å ha, sånn. Så la oss sjekke om det er noe snader oppi her, eller hva det er man tror. Enda en 50, det er så sykt mye 50 shields jeg har funnet. Jeg tror jeg har funnet 4 eller 5 50 shields allerede nå. Det er ikke feil, ass. Det er ikke feil i det hele tatt, sånn. Der, ok, hello! Jeg så en fyr her.
Der er det. Men han løper som hakka møkk, da, den godeste Forrest Gumpen der borte, men også, vet du. Der ruker du, jeg wanna take you. Hvor er du nå? Hæ? Vent da, hva? Hva skjer da? Liv av det gamet nå, eller? Og så brukte jeg alle materialene mine på det dritet der. Hva er det jeg driver med? Nei, vet du hva? Han liv av gamet, forbanna bagassene. Altså, jeg har ikke møtt sånn veldig mange i den kampen her. Altså, han ene fikk smake hagla mi, og den andre, han bare brått rage-quit og stakk med en gang han så meg, liksom. Nei, faen, ass. Og det er bare 23 igjen. Og her, hello, how you doing? How you doing? How you doing? Den der skal jeg ikke klage på, ass. Jeg fikk en meget kurant situasjon der. Og det ender faktisk i skift i kjeftesen. Ok. Sånn. Ta litt... Åh, deilige materialer. Innenfor, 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 innenfor. Han hadde også Scar, en kompis med den der. Ok, sånn. Woohoo! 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 Hello, Mr. Blow! How you doing? How you doing? Ok. Du er slu, Amada, Filippen, pakka. Nå har vi en skjoldet borte, kompis, er det ikke det? Så er det litt sånn. Headshot på deg. Ok, jeg skulle gjerne hatt en RPG, ass. Det hadde ikke vært så veldig feil, det. Jeg blottlegger meg jo, her da. Men det jeg gjør, vet du hva? Jeg tror jeg skal... Hello, Mr. Blow! Very good, Johan! Et HP igjen. Så nå tar jeg... Skjøt på den! Snakke sånn, bro! Gå og legg deg! Gå og legg deg! Fy, de katta, det der var så... Karma etter å være noob, ass! Et HP igjen, jeg sier ikke nei, jeg. Tre kills. Hey ho! Jeg prøvde liksom å være skikkelig sånn tryhard med å bygge bra der. Ikke sånn veldig, veldig bra, men hallo, jeg lever enda. Men ok, bra loot fortsatt. Bra med materialer. Jeg sier ikke, altså jeg sier meg veldig fornøyd, det gjør jeg. Jeg har jo et 50-skjold som driver å loke deg fra tidligere, så jeg kan gå og hente det nå da. Det er en fordel, om ikke noen har hentet deg for øvrig. Det hadde vært litt kjedelig. Men det skal nok ligge... Hvor er det det skal ligge enn det, ja? Det skal ligge her nede. Er det noen som har hentet det, tror jeg? Neida, jeg synes jeg så det der borte. There you are! Hello, my friend! Det er det andre også. Ja, jeg vet ikke hvor mange 50s jeg møtte på det game her. Men det har vært en del. Jeg tenker at jeg flytter meg litt opp her, ass. At det kan være kurant. Beveger meg litt opp in the hill. Ok, der bygges det. Der bygges det. Ok, jeg har ikke sniper, for den tok jeg ikke opp i sted, for jeg er ikke noen god med sniper. Men... Ja, jeg blir litt sånn, hva skal jeg gjøre nå? Skal jeg bevege meg litt mer, eller skal jeg ta og gjøre noe mer strategisk i henhold til posisjonen min? Nå er jeg i midten. Ja, nå er jeg liksom i midten her. Han her har sikkert... Jeg vet ikke, ass. Nå loker jeg veldig fælt her. Jeg loker veldig, veldig fælt, og jeg liker ikke det her. Jeg liker det svært, svært dårlig. Med den bevegen. Ok. Ok. Der er det en litt av søt ting. Vet du hva?
Vi skal prøve. Vi tar. Kom igjen. Hello, Mr. Blow! How are you doing? Sånn, endelig. How are you doing? Ok. Jeg tar deg. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg tar ikke deg. Jeg tar den grenade launcheren der. Interfail. Ok. Steike! Dere er litt stolte av meg nå, tror jeg. Nå tror jeg at jeg skal være veldig, veldig stolte av meg. Skal jeg bevege meg opp der jeg skulle i sted? Det kan være en fordel. Jeg tror faktisk jeg skal gjøre det. Jeg flytter meg opp der igjen. Til det tar litt jeg skulle i sted. Så får vi bare se hva som skjer. Det som i hvert fall skal være snikker så trist der, det er at du... Jeg har gjort en god prestasjon, synes jeg. Ute fra forutsetningene som jeg har lagt igjen på YouTube fra tidligere, så er jeg veldig, veldig fornøyd. Men nå er bare spørsmålet... How this shit gonna end? Åh, faderen. Jeg vil ikke ha noen sånn tiltid game, ass. Det gitter jeg ikke. Det er noen oppi der, vet jeg. Jeg kan liksom ikke drive og loke og se så veldig nøyaktig, for bra så får jeg en liten kule rett i bakhodet, og da... Da er det natta! Og det vil jeg ikke. Jeg vil prøve å levere... Ok. Vet du hva? Jeg prøver å være litt rask på den, og shit. Howdy, boy. Der er du. Jeg ser deg. Det er noen oppi der også. Skal jeg liksom nå... Jeg blir jo sandwichet om jeg beveger meg midten her nå, da. Nå er jeg i midten. Vet du hva? Let's make a little... Til. Der. Så da ser vi først hjem mot tiltet, og ser om det er noen å loke der. Nei, ikke det. Fem igjen. Der er du. En sånn av der. Jeg vet ikke hvor lurt det er av meg, men jeg traff en litt i hvert fall. Da ser du meg. Jeg skal ikke pike for mye her. Vet du hva? Jeg holder meg litt på defensiven her nå. Tok av for litt skjold. Tok litt grann skjold. Er det for tiltet som kommer, jeg tror? Ja, det er det faktisk. Det er det for tiltet som kommer. Ok, vet du hva? Vi må bygge litt høyere her, altså. Ok, fortsatt 5 igjen. Jeg så at det var en liten shommi fra Tiltet som kommer. Men hvor han kommer og når han kommer, det er jo et stort spørsmål her. Så vi må ha tunga litt rett i munnen og bare se hva som skjer, ass. Det er en Mada Flipping Gal som er oppi der og lukker. Det er stille før stormen braker løs her, folkens. Det er meget stille før stormen braker løs. Jeg tror der bygger det opp, ja. Ok. Jeg vet ikke om han grabbene er så nok. Nå går han all over inn. Ok. Da er jeg sånn, jeg. Sorry, motherfappa! Sorry! Sånn, nå kan de skyte løs på hverandre. Sånn, du går der. Gikk han døde ikke. Men han fra Tiltet da, hvor er han? Ok. Faen der. Hello, with you. 5 kills. Topp 5. Ok, det her er en veldig bra oppvarmingsrunde. Det skal jo være snikker og twist. Du er der og loker. Jeg skulle ha gjerne hatt en sniper, men jeg er ikke god med sniper uansett. Det er jeg ikke. Ok. Ok, det er 3 igjen.
Jeg treffer jo der nå. Ok. Ok, 6 kills. Topp 3. Nå. Nå stresser jeg grovt. La det forbaska våpenet nå, Johan. Og bygg. Jeg tror jeg strakk en magemuskel her nå. Åh, eller så brakk jeg dribbelen. Åh, fytti katta. Nei, nei! Nærmere kommer det jo ikke. Nei. Jeg må si at jeg er litt tom nå. Jeg er tom for ord, emosjoner, følelser, sanser, inntrykk. Jeg fikk 7 kills, og det er bra for meg. Det er veldig, veldig bra for meg. Men det som også er sjukt, at jeg kom på andreplass nå. 22 HP'en hadde den forbanna idioten. Unnskyld for at jeg er så idiot, men altså, jeg er så pissed nå. Ikke bare for at jeg har strukket magemuskelen min, for det er jeg jævlig sikker på at jeg har gjort. Men jeg kom på andreplass. Jeg fikk 7 kills. Egentlig så burde jeg ikke vært lykkelig nå. Men det var oppvarmingsmatchen min. Jeg skulle spille sikkert sånn 10-15 kamper, og sikkert for å finne noe av de kampene til å lage noe, ja, materialer av. Men det var første kampen min. Og så kunne jeg liksom ha kronet det med min første solovinn. Ja, uansett, det er noen småting jeg blir litt flinkere på, det så dere sikkert. Og derfor er det slik at jeg vil gjerne at du skal legge meg til på min Snapchat. Der får du muligheten til å spille med meg, og da er det egentlig greit at du kan gjøre meg flinkere på Fortnite, så gjør det. Ellers har jeg ikke så mye mer å si utenom at jeg har vondt i magen, og at jeg ønsker deg en fantastisk fin dag videre og uke fremover. Jeg skal live og mikse alt for lenge, jeg vet ikke det enda, så hold deg oppdatert, skru på bjella nedenfor der, og oppdater deg angående kanalen. Og om du ikke har gjort det, abonner. Det hadde jeg vært veldig raus for og veldig glad for, så hva mener jeg å si? Vel, vi snakkes, bro.